allikevel la Salju Berthet din Moen da, for han avsluttet. Ja, der har vi 1-0 til Moss. Fabian Stensrud Næss, godt jobbet av Tor Erik Moen foran mål. Får dyttet den ballen på tvers, og der dukker Næss umarkert opp og setter ballen i mål fra hjemme etter Skjold. Det har spilt 25 minutter, og dette kan fort være en av årets viktigste goller for Moss fotballklubb. Andre omgang på Universitetsstadion er formelt sett over. Vi på tillagt tid, og den skummel nok, og der skårer selvfølgelig! Selvfølgelig! Så skårer Ole Jørgen Røls Åsen Berg fra sin høyrekant, som han gang på gang har vært farlig gjennom på. Ja, det er sløft, dessverre. Det er sløft. Slår inn igjen, så lavt. Får vi skudd fra Klausen da? Det får vi. Ja, visst avgjort for Basslausen! Perfekt plassert skudd med venstre fot! Er det nødvendig å gjøre så spennende? 3 minutter og 20 sekunder mot tillagt tid. MS Kvås kaptein står fram. Drar av spilleren som kommer press på ham over ballen opp venstre fot og plasserer ballen nydelig ned i keepers venstre hjørne.